Mitt navn Tore André Næss. Jeg jobber som servitørlærling på Royal Garden. Jeg gikk på Ladejarlen videregående, kokk og servitør. Så jeg syntes det var veldig artig, så jeg tok jo også og søkte meg lærlingplass på slutten av året. Og så ble jeg kalt inn til jobbintervju da. Det er ikke sånn at alle får seg lærlingplass da. Man må jo legge inn en liten innsats selv. Det viktigste du må gjøre når du skal ha lærlingplass da, det er å komme innom arbeidsplassen og få snakke med daglig leder, så du får levert CV da, og hilsa på selve hovedpersonen. Her i bedriften så ble jeg fulgt opp veldig bra av de ansatte da. Jeg føler meg egentlig ikke som en lærling, mer som en medarbeider. Det er veldig bra arbeidsmiljø. De kravene som stilles til meg som lærling er jo at jeg har lyst til å lære og vise initiativ da, og at jeg må være litt frem på da, til gjestene. Da. En vanlig arbeidsdag for meg det er jo at jeg kommer på jobb, og så forbereder jeg alt som, sånn at alt er klart da, til gjestene kommer. Og så ja, kommer jo gjester, presenterer menyen til dem, anbefaler viner, skjenker til dem. Så ja, er det jo stenging og ja, det er i hvert fall en vanlig arbeidsdag. Da. På denne arbeidsplassen her, så er det et veldig bra arbeidsmiljø. Det var litt tøff første uke da, som lærling. Da kjente jeg jo ingen og liksom første arbeidsplassen min. Men nå har jeg jo venner å henge med til vanlig. Det er veldig bra arbeidsmiljø. Jeg ønsker å anbefale servitøryrket til alle som er glad i å jobbe med mennesker og være sosial. For det er et veldig lærerikt yrke, og så er det veldig artig. Ja.